Ja. Da blir varm. Som dere kanskje kan se, så mangler det noe vesentlig her på døra mi, så jeg har ikke fått skruten på. Så det snyer godt inn her. Velkommen til mars. Ja, den får stå opp. I dag tenkte jeg å få sådd litt, fortsette med vintersådd. Og eksperimentere litt grann. Jeg satt og rydda opp i frøboksen, og plutselig så jeg noen frø, og så tenkte jeg, det kan jeg gjøre. Skal bare henge opp flere stropper, så jeg holder det unna musa. Nå spørs det, hvor skjevt dere står? Jeg må rette det. Bedre. Nå tenker jeg å vinterså. Så, hvor er den? Så satt jeg og rydda opp i. Oppi her, og så lå det masse frø og slengt, og da tenkte jeg det, jeg samlet det, og så vintersåret alt oppi den. Så nå skal jeg fylle jord i den. Der! Og masse salatfrø. Sånn! Da! Kunne jeg jo ha spisset den før jeg får. Der står det kong, jeg vet ikke noe klart til det. Ikke noe, jeg ser det. Sånn. Det er veldig greit å filme når jeg gjør det her. For da er jeg mer nøye. En, to. Der var klemmer på den, ingenting. Den var dårlig. Den var dårlig. Fire. Så må jeg sette de her litt bort, så ikke musa når. Da er vi i drivhuset, som dere kan se. Det var knall, sol og fint, og så var det kommet all denne snøen nå. Det er litt mørkt her. Sikkert dårlig lyd og bla bla bla. Vi prøvde å få filmet ferdig her i går. Men da fikk jeg besøk. Og så prøver jeg å fortsette nå. Jeg har hatt med meg dorullet opp hit, men jeg tenkte å skulle så solsikker i det. Men de ble sådd i rutreinen, den ene. Den andre rutreinen finner jeg ikke lokket her. Men så har jeg også de her små bagrene her som jeg tenkte jeg skulle få vintersådd litt i. Og da bruker jeg de her, som jeg samler jord i. Sånn. Fyller opp med jord, setter disse ned i, gir på lokk. Enten ut eller setter de her i kanten. Da tenkte jeg at dere skal få være med når jeg holder på her. Det er ikke så mye å se på, så det blir sikkert speedet opp. Det gjelder å jobbe fort, for det er 6 minus ute nå. Så. Akkurat nå når jeg barla meg vei opp gjennom snyen, vært i hønshus en tur og holdt på her og bært og styret, så er jeg ganske varm. Hvis jeg kanskje skal vente med å sette litt oppi der til jeg har skjoldt. Skifter jo mening hele tiden. Ja. Veldig greit å lage en sånn liste hva jeg har. Isbergsalat, hva de heter, gulfortlak, vinterfortlak, vintersalat, misuna. Salat tåler fint å bli vintersådd for øvrig. Jeg skal prøve meg på ringblomst på vintersådd. Og krydder så klart. Dill og kattemynte, persille. Jeg tror jeg tar anisis opp et nyt med meg, så vet jeg ikke om den tåler. Og malva. Apoteker, katt og ost. Jo mer jeg får sådd her ute, jo mindre trenger jeg å så inne. Og den største fordelen med det er jo selvfølgelig at jeg slipper å vende til lyset og temperaturforandringen.
Og så begynner de her å gro, kanskje om en måned, kanskje om en og en halv. Who knows? Å, jeg må ha lappa. Sånn, da har jeg altså fylt opp i dill, bladpersille, kattemynte, anis, isop, rucola og rinsepotelakk. Nå må jeg først sjekke at ingen av de er lysgroende. Og så har jeg pisse litt jord på hver. Og så snø. Og så lokker jeg. Nei, den her skal få stå oppe på hylla. Da kommer jeg ikke lenger i dag, for nå holder hodet mitt på å eksplodere. Migrenen har bestemt seg for å prøve å få overtaket, og da er det bare en ting å gjøre. Jeg kan ikke stå her ute i det her lyset, jeg må inn, få litt mørke, og så slappe av. Men nå er det ganske mye som står sånn her ute. Og for de som husker etter de valmuesøstrene og oljemen som jeg så det her. De tok jeg inn på badet og sette i et par uker. Og så sette jeg det inn på kjøkkenet. Der de får lys. Det er ikke så varmt, men de får lys. Og de spirer, eller i hvert fall oljemen. Men jeg skal se om jeg finner filmen til det. Så skal vi få se. Så vintersåing er gøy. Det er fordi, både for jeg får holde på med jord. Og det er gøy fordi jeg liksom slipper denne bæringen inn og ut. Jeg har jo tross alt en kjeller. Jeg skal ut. Skal vi se. Hvis jeg dyrker i dyrkerommet, så får jeg 1, 2, 3, 4. Jeg får 5 dører jeg må ut, som snirkler meg frem og tilbake for å komme ut. Og så sparer jeg alt det. Må bære opp og ned. Det blir nok der nede. Der er jo chilien, paprikaen, rotsellerien og purrøken. Kommet godt i gang. Purreløk og rotselleri blir jo sådd på noen dager før nymåned. Vokser som bare juling. Men jeg har fått lys der nede. Mer om det senere. Og hvis jeg ikke får filmet noe mer, så sier jeg takk for denne gang. Hvis jeg får filmet mer, så klipper jeg bare bort dette takket. Ok? Og hold på å glemme noe viktig. Jeg så jo det at jeg plutselig har fått nye følgere. Takk! Gud i meg, det er koselig. Jeg må jo være den minste kanalen på hele YouTube, men veldig gøy allikevel hver gang jeg får en følger, eller noen som abonnerer da, det heter vel det.